Mitt navn er Marit Knutsdatter Strand, og jeg sitter i utdannings- og forskningskomiteen på Stortinget for Senterpartiet. En viktig sak fram mot høstens valg er at vi vil ha skoler nært der folk bor. Det er kjempeviktig for et godt familieliv og et godt arbeidsliv at man har en skole i nærheten der unga får ha gode oppvekst og læringsmiljø. Hvis det var opp til regjeringen, så hadde vi testet, målt, arrangert og bestemt kvalitet ut fra nasjonalt hold. Men Senterpartiet mener det er lokalt man selv vet best hva slags elever, klasse og kull man har med å gjøre, og hva som er riktig for dem. Det er også derfor det er så viktig at mindre skoler og de lokale skolene blir opprettholdt. Gode oppvekst og nærmiljø handler også om å ha gode barnehager. Senterpartiet mener det er en verdi med barnehager nært der folk bor. Regjeringen, derimot, er mer opptatt av å styre ut ifra de store kjedene og store barnehagene enkelte steder i landet, i stedet for å se mangfold av barnehager vi har i hele landet. Vi vil ta de små barnehagene i bruk også. Og da må man få rammer og mulighet til å drive små barnehager. Det jobber Senterpartiet for hver eneste dag. Senterpartiet mener vi skal ha høyere utdanning i hele landet. Universiteter, høyskoler og fagskoler skal det være mulig for folk å gå på. Det er en verdi at man har desentralisert høyere utdanning, og man skal kunne ta høyere utdanning uansett hvor i landet man bor og kommer fra. Det er viktig med barnehager, nærskoler og utdanning nært der folk bor, for å kunne rekruttere til næringsliv og kommuner, og at folk skal kunne leve gode liv i hele landet.